Hallo sammen og velkommen til nok en ny episode av julekalenderen. Oversikten ser sånn her ut, og siden dere klarte hele 400 likes, så får vi da informansukic i stedet for normalkortet. En liten oppdatering fra i går, det var nemlig to som hadde tippet riktig. Jeg visste bare en i videoen fordi at den andre kommenterte rett etter at de hadde filmet videoen. Ellers er vi nå inne på FIFA'en igjen. Det jeg har en av pakka, det er da 250k bakka, og resten 35k og 45k. Hver dag frem mot jul så kommer jeg til å åpne 1.45k og 1.35k hver dag, så da tenker jeg egentlig bare å starte. Starte med 35k, nå trenger jeg walkout snart. Det der er ikke walkout, kan det være en board da? Ok, det har fått board, det er en god start. Kan det være, ok, vi får faktisk Mkhitaryan. Det er en helt grei spiller å få. Jeg vet faktisk ikke om vi får bruk for den, men uansett så er det en bra supersub med gitaren der. Ok, 45k bakke. Jeg satser på walkout. Kan det være noe bra nå? Ok, nå, yay. 85 rating, vær så snill. Ok, vi får faktisk en 85 rated spiller. Det er en Radamel Falcao. Da blir det i hvert fall ikke Mkhitaryan, men Falcao også. Vi får nok i bruk for den. Uansett, to ganske høytrøyte spillere sammenlignet med det vi har fått tidligere. Så det er jo egentlig ganske positivt da. Samme i morgen, 1.45k og 1.35k bakke. Og så satser vi på like mye løk. Og så folkens, er det ikke vits å gi opp med tippinga enda. Det er fortsatt en del sjanser, og nå begynner jeg også med tips. Og så var det en tippa riktig for dagen, så det betyr, ja, gratulerer. Du er med i sluttrekninga, og må da vinne masse FIFA points. Akkurat nå så ser det ikke ut som du blir første premien, altså for 500 likes gjennomsnitt på alle episoder. Det blir nok enten 300 likes eller 400 likes. Jeg tror vi ligger egentlig mellom 300 og 400. Så oversikten ser nå sånn her ut. Det mangler nå, det er to bekker. Ellers kanskje en midtbanespiller som er fransk fra BBA, men der er det ikke så mange. Så hvis jeg hadde fått en Kondogbia, det hadde vært helt optimalt, men ja, det skal mye til å få en enkelt spiller av så mange mulige vi kan få i disse pakkene da. Ellers kommer nye sjanser som sagt i morgen. Det er bare å abonnere på kanalen hvis dere ikke har gjort det. Det kan være at du kjører på med dobbelt upload i dag, men det er ikke sikkert at du får redigert videoen hvis dere ikke ser noe. Videoer som kommer om to timer cirka, så blir det nok i morgen. Men egentlig fordi at jeg har spilt Weekend League, i tillegg til at det ikke har vært helt i form i helga. Uansett, garanterer jeg upload i morgen. Ellers som sagt, så snakkes vi i morgen. Ha det bra.